Ellen Brodin, du er jo overlege og hematolog på Ahus, og har nå fått studert Caravaggio-studien som nå nylig er lagt fram. Hvordan vil du oppsummere dataene som vi her ser? Ja, altså først og fremst så er dette en veldig stor og god studie på da 1170 pasienter da, som er da randomisert til enten apixaban eller lamokulært heparin, altså tragmin. Og det er da pasienter med, som da er definert som aktiv kreft, det vil si at de har fått diagnosen kreft innenfor de siste seks månedene før de inkluderes, eller de mottar da kreftrettet behandling, og som da også har da venøs trombose, enten lungeemboli eller dyp venetrombose. Og det denne studien viser er jo at apixaban er like effektiv som lamokulært heparin, altså tragmin, når det gjelder å forebygge tilbakefall av blodpropp, samtidig som det gir da ikke signifikant økt risiko for blødninger sammenlignet med fragmin. Så dette er veldig gode resultater. Åpner opp for at da kreftpasienter på sikt kan da slippe å stikke seg med disse sprøytene da, som ja. Jo er. For i dag så er behandlingen, altså som du sier, fragmin med ferdigfylt sprøyte som pasienten må stikke seg hyppig. Så nå kan ja. Vi da isteden få en blodfortynner i form av en tablett. Ja, ja. Og det som også er da nytt i forhold til denne studien, det er jo publisert to tidligere studier med DOAC og kreftrelatert venøs trombose, altså Hokusai-VTE-studien med doxaban og Select-E med rivaroxaban. Og begge disse studiene fant jo signifikant økt risiko for blødninger i DOAC-gruppen, og da spesielt økt risiko for blødninger fra GI-traktus. Det denne apixaban-studien viser, som jo da har inkludert over 20% med kreft relatert til GI-traktus, de finner jo ingen signifikant økt risiko for GI-blødninger hos denne gruppen sammenlignet med lamokulært heparin eller fragmin, og det er veldig gunstige resultater i forhold til at det åpner opp for at flere kreftpasienter kan få tablettbehandling fremfor å måtte stikke seg med lamokulært heparin. Da. Ja, du har allerede vært inne på det, Ellen Brodin, men hvordan tror du dette vil endre behandlingspraksisen for kreftpasienter som da har venøs tromboembolisme i Norge? Jeg tror jo at altså, frem til dags dato, eller frem til før disse to tidligere DOAC-studiene som nylig har blitt publisert, før resultatene der kom, så var jo da eneste alternativ man hadde til disse pasientene var jo da fragmin i sprøyteform, men det er klart når denne studien kommer i tillegg til de to andre, så åpner jo det opp for at man nok vil endre på behandlingen av da kreftrelatert tromboser i fremtiden, og at de kreftpasientene som har lav risiko for blødning, som har da man skal også tenke på interaksjoner her, men som da ikke mottar medikamenter som tilsier at det skulle være interaksjoner, og som også har da en nyrefunksjon som er akseptabel og ikke da er for eksempel lav i blodplater, som jo kan være i blødningsrisiko, så vil jo dette åpne opp for at veldig mange av kreftpasientene våre kan få tablettbehandling i stedet for sprøyter. Veldig god oppsummering, Ellen Brodin. Tusen hjertelig takk for at du var med oss på Weblink. Ja,
var hyggelig. Tusen takk.